Beskriv bildet. Bildet viser en travel gate med mange mennesker og dyr som gjør forskjellige ting. En kvinne i blå hatt og grønn jakke går over fotgjengerfeltet mens hun dytter en barnevogn og holder en liten hund i bånd. En rød bil kjører på veien, og to personer inne i bilen ser ut av vinduet. I bakgrunnen er det en lastebil som leverer en bestilling med enten frukt eller egg, men det er ikke helt sikkert. En motorsyklist med gul hjelm kjører også på veien. Til høyre selger en mann iskrem til en liten jente som rekker fram hånden for å få en is. Ved siden av dem sitter en gammel mann på en benk under et tre. Han har på seg en jakke og dongeribukser, samt gule og hvite sko. Han holder en stokk i hånden og vinker til en dame med gult hår på den andre siden av veien, kanskje er hun naboen hans. Rundt ham er det flere små kyllinger, og han ser ut til å mate dem. Det er også to hunder i bildet, en sitter på fortauet, mens den andre går nær iskremboden. Det ser ut som en koselig dag i en liten by.